God morgen alle sammen, og takk for invitasjonen. Aldri før har vi hatt så grundig dokumentasjon om bokbransjen som nå. Det ble gjennomført to store utredninger i fjor. Digit-utvalget leverte sin rapport tidligere i år, og de har også sett på bokbransjen. Og ikke for å snakke om den nesten 400 siders store kulturutredningen 2014, som Anne Enger nettopp overleverte. Så var det en høringsrunde etter bokutredningen i fjor. Det kom inn ca. 50 høringssvar. Så det har vært tilsvarende høringsrunde på bokloven. Det er nesten like mange svar. Og når man leser alt dette stoffet, hvilket jeg har gjort, så kan man si følgende. Det er altså en bred enighet om hva som bør være målene for norsk litteraturpolitikk. At det norske folk leser, at leseren har god tilgang til bøkene på ulike formater og ulike plattformer, at det er kvalitet i det som utgis, og at utgivelsene gjensveiler mangfold og bredde. Og de to utredningene i fjor gjorde også på status på dette området i forhold til disse målområdene, og konkluderte med at norsk litteraturpolitikk fungerer godt, også når vi sammenligner med andre land. Er det så noen andre fellesnevnere i denne informasjonen? Ja, det er det. Alle vil litteraturen vel. Det synes å være en felles forståelse at det trengs en norsk litteraturpolitikk for å satse på kvalitet og for å korrigere markedssvikten i et lite land, et lite marked. Dette er også EU innforstått med. Det er slik at i EU er det opp til det enkelte medlemsland å utvikle sin modell for kulturpolitikken, som mange steder er i stikk i strid med EUs mål om et fritt marked. Hele 9 land i Europa har boklov. 5 av dem har innført det siden 2000. Boklov er med andre ord en moderne litteraturpolitikk. I et lite land som Norge, så ville norsk filmproduksjon vært tilnærmet ikke eksisterende uten offentlig støtte. Det ville vært svært få teaterforestillinger uten offentlig bidrag, og et fritt bokmarked ville gitt oss andre utgivelseslister enn det vi ser i dag, bare for å nevne noen av kulturbransjene. Alle er altså enige om at vi ikke kan overlate litteraturen til de frie markedskreftene. Diskusjonen om norsk litteraturpolitikk blir derfor en diskusjon om hvilke virkemidler som er best egnet, slik at vi fortsatt kan nå de litteraturpolitiske målene vi når i dag. Hovedskillet går mellom oss som ønsker en videreføring av dagens ordninger, hvor forlagenes adgang til å sette en fast pris på nye bøker er et sentralt element, og dem som vil avvikle denne ordningen. Alle kritikerne av fastprismodellen ser behovet for å korrigere markedssituasjonen som oppstår i et friprismarked, som jeg har nevnt. Konkurransetilsynet, som vel har vært vår argeste motstander, slår fast i sin høringsuttalelse at bøker er et viktig kulturgode og et viktig informasjonsgode. Og de skriver videre at det kan være nødvendig å ha reguleringer for å opprettholde og sikre bokens stilling. Deres oppskrift er mer av de samme virkemidlene som er i bruk i dag. De skriver, det er konkurransetilsynets oppfatning at slike virkemidler vil kunne videreutvikles i et friprissystem for å sikre boken som et viktig kulturgode og informasjonsgode. Jeg skal ikke i for stor grad foregripe Matres innlegg etter meg, men de av oss som har lest boka hun har vært medforfatter til, og som er utgitt av vertskapet, vet at de skisserer samme tilnærming som konkurransetilsynet, mer bruk av de direkte virkemidlene som brukes i dag. De skriver at målrettet tilskudd i form av produksjonsstøtte og forfatterstipend i langt større grad enn momsfritak og fastprisordningen vil være med å realisere litteraturpolitiske mål om mangfold og tilgjengelighet. I denne diskusjonen er det viktig å fastslå at bokbransjen er noe atypisk for kulturfeltet, siden den i stor grad er markedsdrevet og markedsfinansiert. Unntaket er nevnte tiltak som innkjøpsordningen, noe produksjonsstøtte, bidrag til forlaget samlaget for nynorskdelen og stipendet til forfatterne. Den statlige politikken er i hovedsak begrenset til det man kan kalle indirekte og aktørnøytrale virkemidler, hvor momsfritak og anledning til å sette fastpris på nye bøker er de viktigste tiltakene. Bokbransjen makter slik via markedet å finansiere bredden. Kryssubsidiering ved at fastprisordningen gir en mergevinst som kan pløyes tilbake i investeringer i smale titler, muliggjør dette. I tillegg er momsfritaket, gir momsfritaket en større etterspørsel ved at bøkene på dette vis blir billigere. Begge deler kompenserer for markedssvikten i det lille norske bokmarkedet. Vi vet at disse tiltakene fungerer, det viser konklusjonene fra bokutredningene. Vi har undret oss over at konkurransetilsynet ikke tar til seg den økonomiske forskningen, som viser at man kan oppnå det økonomene kaller velferdsgoder, særlig i kulturbransjen, ved at produsenter kan bestemme forbrukerprisen. Det er kanskje ikke så mange av dere som tenker på det, men aviser og ukeblad har faste priser. Et annet eksempel er at Steven Jobs, som er opptatt av at
de som var opptatt av at de som skulle selge apper i Apple Store, selv skulle bestemme prisen. Han ville bare ha en prosent av den prisen produsenten bestemte. Hvorfor det? Apple mener at produsentene kjenner markedet best, og Apple er også opptatt av at produsentene sikres kalkyler, slik at de kan investere i ny innovasjon. Og på samme måte har Apple tenkt når de gikk løs på e-bøker. Og når jeg nå er her i høyresidens tankesmie, må jeg si at jeg heller ikke forstår den politiske begrunnelsen for høyresidens standpunkter, slik Mater og hennes medredaktører presenterer dem. På mitt politiske kompass burde dagens bokbransjeordning passe høyresiden mest. Jeg har jobbet med statlig filmpolitikk i 11 år. Som styreleder først i Norsk Filmfond, så leder jeg et utredningsarbeid, og så var jeg styreleder i Norsk Filminstitutt. Film er meget tungt finansiert av det offentlige. Og det er behov for et omfattende filmbyråkrati for å vurdere hvilken av de nærmere 800 prosjektene som foreslås hvert år som skal bli film. I arbeidet med den statlige filmpolitikken så har jeg faktisk vært inspirert av å bevege meg i retning av bokbransjen. Staten trakk seg ut av den direkte filmproduksjonen da man la ned produksjonsselskapet Norsk Film AS i 2001. Norsk Film AS ville vært tilsvart til et norsk statsforlag. Det er fint at staten støtter kunsten, men staten bør ikke styre kunsten. Jeg skulle gjerne sett at det vært mulig å flytte mer av middeldisponeringen på filmsiden over til filmprodusentene. Ikke som vi nå må gjøre, vi må dublere utvalgskompetansen som filmprodusentene har i filminstituttet. Der går det mellom 15 og 20 årsverk til for å gjøre den jobben. Med tanke på at det utgis mer enn 5000 nye titler i Norge i bokmarkedet, hvis vi holder skolebokmarkedet utenom, så vil det bli en formidabel kulturbyråkratisk løsning som skal administrere og vurdere direkte støtteordninger som skal være da alternativet til fastprisordningen. Ingen av dem som har foreslått kraftig utvidelse av støtteordningene har forsøkt å konsekvensvurdere hva dette vil innebære. Heller ikke er det noe sted problematisert det som kalles prinsippet om armlengdes avstand, at det blir kortere et slikt system. Dagens løsning overlater i stor grad til forlagene å gjøre vurderinger av hvilke bokprosjekter som er livets rett. Og forlagene har en helt annen markedsnærhet enn et offentlig organ. Ved at man skal bygge ut mer omfattende støtteordninger, er det sannsynlig at kulturbyråkratiet vil måtte tre nærmere selve forlagsprosessen og ha en mer direkte påvirkning på antakelser og utgivelsespolitikk. Ingen har heller forsøkt å anslå hvor mye kulturbudsjettet måtte økes for å dekke de utvidede støtteordningene. Disse midlene henter jo forlagene fra markedet i dag. Heller har ingen forsøkt å anslå hva det ville koste å bygge opp Kulturrådet eller et nytt Det Norske Bokinstitutt for å administrere de omfattende nye ordningene. Høyresiden vil altså erstatte et system som er markedsorientert og markedsfinansiert med et som trenger mye kraftigere kulturbyråkratisk styring. Og når det kalles liberal kulturpolitikk, så rykker det i den politiske kompassen av vi. Hovedinnholdet i forslaget til boklov bygger på de eksisterende rammebetingelsene på bokbransjen. Rammebetingelser som har vist seg å ha vært slitesterke gjennom mange tiår. Vi skal tilbake til før krigen da dette begynte. Boklov er et viktig språk- og utdanningspolitisk verktøy for å sikre rammebetingelsene for lokalt produsert litteratur. Som det fremgår av formålsparagrafen, bokloven skal gi de beste vilkår for leser og forfatter. Leserne får et større mangfold og bredd å velge i, og flere forfatter kan utgi bøker. Bøker blir tilgjengelige på flere formater og flere kanaler. Forleggerforeningens høringssvar til forslag om boklov har naturligvis også vært opptatt av å legge til rette for mangfold på forlagssiden. Vi har støttet forslaget om en ikke-diskriminerende klausul for konsern som eier både forlag og bokhandel, og vi går inn for et avansetak slik at de store kjedene på bokhandelssiden ikke kan presse små og mellomstore forlag til urimelige handelsbetingelser. Hvem taper på boklov, spør jeg deg selv. Svaret er enkelt. Den som gjerne ville kjøpt de nye bestselgerne svært billig straks de kommer ut. I friprismarkedene er det andre salgskanaler, som dagligvarehandelen, som gjerne benytter tapsprising på bøker for å få oss boklesere til å handle julematen hos dem. Dra til Island i desember, så ser dere veldig godt hvordan det funker i et gamle fedreland. Men det man skal være klar over, at til enhver tid så er ca. 90% av alle titler du kan velge, er i fripris. Det handler om det er de 10% som er i utgivelsesåret og frem til 1. mai i år etter vi snakket om. I Danmark ble bokmarkedet helt fritt for 2 år siden. Bokhandlere, forlag og forfattere støttet dette. De mente at dette ville være det beste for litteraturen. Etter 2 år har de snudd helt rundt, og nå ber de danske politikere om å innføre en boklov. Svekkelsen av bredden og mangfoldet i utgivelsene blir nå veldig tydelig. Det samme gjelder svekkelsen i distribusjonen. Konsekvensen
av et fribrytersystem er så åpenbart at en samlet dansk bokbransje nå vil snu. Problemet er bare det, som professor Tore Slotte har argumentert for, at har du stengt døra for et regulert bokmarked og avskaffet fastprisen, er det ingen vei tilbake. Ikke bare er døra stengt, nøkkelen er kastet. Så min oppfordring er, la ikke et velfungerende norsk litterært system gå inn samme fella. Det bør ikke være god liberal politikk. Takk. Takk skal du ha. Da er det Anna Katharina. Hei. Takk til Civita som har startet denne bokmøte. Debatten om boklov har fått helt latterlig mye spalteplass i avisene det siste året. Jeg har vært med å fylle de spaltene, så jeg skal ikke klage, men det er likevel veldig rett å slå fast. Det som er veldig påfallende til tross for alt det rabalder som har vært, det er at denne loven sklir veldig fort igjennom systemet. Vi skal altså innføre en boklov. Til tross for at tallene som står i høringsforslaget har vist seg å være feil, det er mange som har påpekt, forlagene og bokhandlene har større makt enn det som kommer frem i høringsforslaget. De rapportene som boklovene bygger på er kraftig kritisert av fagfolk. Og det er enda ingen som har klart å slå helt fast at fastpris er bra for hverken kvaliteten på bøkene, bredden i tilbudet eller prisen på bøkene. Og det gjelder både Konkurransetilsynet, det gjelder Oslo Economics, det gjelder Telemarksforskning, og til og med Rønning og Slotte har faktisk ikke gitt et klart svar på dette her. Så når man hører Kristin Einarsson snakke om at dette her er så klart, så er faktisk ikke det riktig. Det vi vet, det er at, at prisene på bøker har falt etter at man har kortet ned på fastprisperioden i Norge. Det har Konkurransetilsynet slått fast, og vi ser at prisene på populære bøker i Danmark har falt fra fall, så vet man ikke hva som er tilfellet med resten. Men ellers skal man være veldig forsiktig med å sammenligne seg selv med andre land, fordi det er så mange forskjeller som ligger i grunn for dette. Men hvorfor ønsker man da en boklov? Ja, i veldig stor grad så handler dette om å bevare fysiske bokhandler. Men likevel så mener Konkurransetilsynet at en bokavtale som vi har i dag, den hemmer konkurransen i markedet. Og forlagene de svarer at de konkurrerer som bare rakker ned på priset imellom, men prisnivået er høyt. Og ja, det er veldig mange bøker som er utenfor fastprisperioden. Men har det noen ting å si for prisen på disse bøkene? Det er ikke ofte man ser nedsatte bøker i bokhandlene i Norge. Einarsson forteller med patos om hvor ille det står til i Danmark. Og det høres faktisk ille ut når du hører sånn som både danske forleggere og Einar som snakker om det. Og jeg har tatt en titt på de rapportene som ligger til grunn for dette her. Og der er det faktisk ikke så svart som de skal ha det til. Fordi antall nye skjønnlitterære bøker har for eksempel økt med 25% siden 2001. Det har aldri vært utgitt så mange skjønnlitterære bøker i Danmark som i år. Prisene på de populære bøkene har gått ned, og det ser faktisk ut til at lavtlønnede utgjør en større andel av lesergruppen i dag enn det gjorde for 7 år siden. Det er noen sånne punkter. Og i tillegg til dette her, så er det faktisk utrolig vanskelig å vite
om den utviklingen henger sammen med bortfallet av fastprisordning, eller om det kan tenkes at for eksempel finanskrisen har hatt noe å si på det markedet. Og når jeg ser på tallene, så er det ikke usannsynlig i det hele tatt. I tillegg så har danskene ingen innkjøpsordning. Innkjøpsordningen i Norge sikrer et minimumsmarked til veldig mange bøker. De har lavere stipendesatser. Det brukes mindre penger på litteratur i Danmark. Og de har også full moms på bøkene sine. I Norge så regner man med at det utgjør 1,5 milliarder kroner i støtte til forlagene. Det har faktisk ganske mye å si. Så sier Einar sånn at ja, men hvis vi fjerner fastprisen, ja, da det er nesten sånn at det får følelsen av at han tror at vi skal nasjonalisere alle forlagene, at det kommer til å bli en statlig bokproduksjon. Du må huske på det at det er stor forskjell på filmbransjen, der det koster gjerne 60 millioner å produsere en film, og bokbransjen. Norsk filmbransje, det vil ikke bli gitt ut norsk film i dag uten statlig støtte. Alle norske filmer som blir gitt ut får statlig støtte. Sånn er det. Sånn er det ikke i bokmarkedet. Vi har et bokmarked som fungerer i Norge. Og det, man kan rett og slett ikke si at det kun er avhengig av en fastprisordning. Det er mange andre grunner til at dette her er bra. Og det er det faktisk ingen som har prøvd å se på. Vi vet ikke. Det er ingen som ser på den forskjellen. Hvorfor går det så mye bedre i Norge enn i Danmark? Ja, det kan jo tenkes at vi har en litteraturpolitikk som generelt er bedre. Nordmenn, det er særlig to forslag jeg synes er hårreisende i dette boklovfremlegget. Det ene er at det skal omfatte e-bøker. Det tror jeg Erik Knut kommer til å si mer om. Men det andre er at det skal være obligatorisk. Det er faktisk sånn at man skal hindre de som ønsker å konkurrere på pris. Å konkurrere. Det skal ikke være lov, og bryter du loven, så må du stille sammen for en nemnd. Fordi du har solgt bøker for billig. Men da må man også spørre seg, altså, hvordan skal små forlag komme seg inn på markedet hvis ikke de kan bruke pris? Hvis ikke de kan rapportere bøkene sine for å kompensere for at folk ikke har hørt om de forfatterne som de representerer, for eksempel. Det er et reelt problem. I tillegg så er vi utrolig trege med å komme oss over på internett. 17% handler bøkene sine på nett i Norge. Og det er faktisk det er ikke opplagt at det er fastprisen som hindrer denne overgangen til internett. Men det er ganske sannsynlig. Forlagene har i dag enorme insentiver til å beholde sine kunder i papirmarkedet, fordi at de tre store forlagene eier bokutsalgene. Men det jeg synes er veldig rart, det er at man ikke ser at man burde gjøre noe med det nå. Fordi at et forlag og en bokhandel som legger om den produksjonen nå, ja, de spiser av sin profitt, det er ganske riktig. De spiser sannsynligvis av profitten i bokhandelet sitt. Men det er i hvert fall de som spiser av det, og ikke Amazon eller Apple eller noen andre store aktører. Altså, hvis du skal gå til krig mot Amazon, så må du angripe. Du kan ikke bare sitte passivt og se på at det skjer en utvikling i verden. Mitt forslag til politikerne, det er å gi bransjen en tidsfrist. Gi bransjen en tid til å omstille seg. Det er en fair holdning. Sett 2 til 4 år, for eksempel. Jeg vet ikke akkurat hvor lang tidsfrist. Så vil jeg blåse en lang marsj i hele denne EU-striden om at man ikke kan ha en bransjeavtale, at man må ha en boklov. For det er det som er de ytterpunktene i dag. Det er boklov eller fripris. Og jeg vil ikke at vi skal fortsette med en bokavtale sånn som vi har i dag, men i en overgangsperiode så er det en mye bedre løsning. For sånn som det gjelder så haster man altså inn i en lov man ikke vet konsekvensene av, og det er faktisk ingen som er tjent med.
Det finnes et populært kulturelt sitat for det vi holder på med nå, og Frank Sinatra har sunget det. Fools rush in. Takk for meg. Jeg skjønner jeg kommer til Løvens Hule, men mitt innlegg er litt, går litt om det indre liv i forlaget, siden det er der jeg er. 9. oktober i fjor, samme dag som bokloven ble annonsert, hadde jeg en kronikk i Aftenposten om bokkjedenes elleville rabattkrav, som konkluderte slik. Om ikke bransjen selv kan finne løsning for å redde mangfoldet og bredden i norsk litteratur, må myndighetene komme til hjelp med en boklov. Den må etter min mening omfatte for by samme eiere og eie kontrollere både forlag, distribusjon og bokhandel. Åpen tilgang til massemarkedet for uavhengige forlag. Fastsette en maksimal rabatt på salg fra forlag til bokhandel og nettbokhandel. For eksempel 43%, som det opprinnelig var i bokavtalen, inkludert markedsstøtte og bonusavtaler. Og like vilkår for alle forlag uansett størrelse. Jeg kan ikke se at noe av hva jeg skrev i artiklen har blitt rokket ved de mange innlegg som har kommet til siden, med et vesentlig unntak. Kulturdepartementet står imot med eierflaggens markedsandeler. De tre store kjedene har vesentlig større markedsandeler enn hva som er lagt til grunn, og dette må få betydning når bokloven skal utformes. Jeg representerer i dette panelet de uavhengige forlagene. Forlagshuset Basar er eneste pan-nordiske forlag. Vi har i 10 år hatt separate forlag i Norge, Sverige, Finland og Danmark, og kjenner ganske inngående markedene i strilandene, for godt og vondt. Det er viktig å understreke at jeg meldte Basar ut av forleggerforeningen i 2007, etter en periode styre, og med selv etter 25 års medlemskap, så var det ikke vi kunne benytte oss av fri pris, noe vi har forsøkt å unngå, men i protest mot den vertikale eierstrukturen, motstanden overfor nye aktører utenfor kapitalforlagens eiersfære, og at forleggerforeningen ikke grep fatt i det, så for oss var det helt vesentlig spørsmål. At eierforlagene etter hvert fikk større økonomiske interesser som bokhandlere, og at forleggerforeningen ikke lenger fremmet medlemsforlagenes interesser. Deretter har det gått fra vondt til langt verre. 2 av Norges 3 største forlag er omsetningsmessig bokhandlerkonsern som også driver forlag. Dette preger også forleggerforeningen, som dermed ikke blir hva den er i navnet. Mange har svært store forventninger til at en boklov skal løse alle problemer og ønsker. Den skal gi bredde og kvalitet i utgivelsene, sikre stort og landsomfattende bokhandlernett, sørge for gode avtaler for og inntekter til forfatterne, sikre forlagene inntekter til utviklingen som kommer leserne og vår kulturland til gode i form av bredde, dybde og rimelige priser, og lede oss inn i den digitale fremtid vi fortjener og har råd til, med våre millioner av padder og så langt noen få tusen lesbett. Det sier seg selv at ikke alle kan få sine ønsker oppfylt. I enkelte avisartikler de siste månedene hevdes at vi har verdens beste bokhandel, med god bredde og litteraturabonnementer, men at det fylles opp med uinteressante kommersielle utgivelser og rosa knippingsoppslag, ledet an av forlag som Basar og Juristen. Så hvordan ser det egentlig ut fra innsiden? Hvor er bredden? Tross vårt noe kommersielle stempel, som sikkert skyldes forfatter som Dan Brown og Paulo Coelho, utgir Basar masse såkalt lødig og viktig oversatt skjønnlitteratur. Vi får ikke lenger våre utgivelser inn i kjedene. Av 15 utgivelser får vi i beste fall inn 4, og da kun indre for dem. De øvrige vil det nok være mer lønnsomt for oss, ikke å utgi, eller å kjøre rett på Grønmo. Utviklingen de siste par årene er at de titler kjedene ikke tar sentralt, tar butikkene overhovedet ikke inn, uansett på hva vi finner på av kreative titler. Dermed er de ikke tilgjengelige, og alt hva vi måtte få til av medieavtaler, aktiviteter etc. preller av så vant på oss. Før kunne vi selge 1500 eksemplarer av titler uten at de ble tatt sentralt, nå selger vi 100. Dette er en vesentlig forverring av forlagsøkonomi og har økt risiko i vår såkalte frontlist, til et helt ulevelig og uanstendig nivå. I
I tillegg ønsker ikke bokkjeden abonnementsordninger på oversatt skjønnlitteratur som kunne ha avgjort situasjonen noe. Det finnes abonnementsordninger for norsk skjønnlitteratur, men oversatt skjønnlitteratur er også et viktig verktøy for å slå ring rundt det norske språket. Vi har forsøkt i årevis, og status er at vi ikke har slike avtaler med noen bokkjeder. Vi sier rett ut at de ikke ønsker det. Bokhandel på sin side utviser ikke lenger noe kulturpolitisk ansvar. Her er det primært kampen om høye rabatter og kraftig markedsstøtte på noen få uttalte titler som rår. De tar nå betalt for alt som naturlig bør være inkludert i den rabatt de mottar, som intern informasjon, eksponering, informasjon på Facebook og Twitter osv. Denne utviklingen har også eierforlagene sett og tilpasser seg. Det blir en selvforsterkende prosess mot kommersielle, populistiske utgivelser som markedet etter hvert flommer over av. I tillegg har vi massemarkedet gjennom Blasetran. Denne kanalen er sperret for alle som ikke er medeiere der. Inntil for noen år siden var Aske og Juno stengt ute og gråt mange tårer om manglende markedstilgang og fare for ytringsfriheten osv. Men ved oppkjøp av alle forlag kom de inn på eiersiden. Nå er det uavhengige forlagene som er stengt ute, ikke minst fordi Aske og Junnlands inntreden hos Blasentralen sperrer ute den andre aktøren, Interpress. Så de uavhengige kommer rett og slett ikke inn, det er ikke plass. Konkurransetilsynet mente at de uavhengige kunne lisensiere sin utgivelse til Blasentralens eiere, men de har med få unntak vist seg vanskelig. Massemarkedet er helt avhengig for oppbyggingen av forfatterskap, og denne distribusjonskanalen burde vært regulert. Rabattglidning, rabatt og markedsstøtte. Rabatten regner seg utsatspris. Resultatgraden er hva en bedrift sitter igjen med når alle kostnader er betalt. Om et forlag har en resultatgrad på 5%, og rabatten til forhandler øker med 5%-poeng, så blir resultatet null. Samtidig øker bokhandelen sin resultatgrad til de tilsvarende 5%-poeng på vei mot stadig nye verdensrekorder i rabatt. Etter omlegging av bransjeavtalen i 2005, der bokklubbene ble taperen, opplevde en vesentlig økning av rabattene. Før omleggingen var den 43-47%. Med omleggingen kom bokhandelens mulighet til å avgi 12,5% rabatt til sluttkunde, og de forlangte at forlagene tok halvparten. Dermed økte rabattene til 50-52% nærmest over natten. De første årene kom dette leserne til gode i form av litt rimeligere bøker, men det varte ikke lenger. Nå beholder bokhandelen denne økte grensen. De siste årene har rabattglidning stagnert, men nå kreves det enorme beløp i markedsstøtte, såkalt slottplass. Summen av rabatt og markedsstøtte medfører som regel at 60-65% av bokkrona tilfaller bokhandelen. Ofte betyr det mer. Vi har flere eksempler på at sum av rabatt og markedsstøtte for initialuttak i kjedene overstiger 100%. I tillegg kommer ofte 50% returrett, der alle kostnader knyttet til ekspedisjon og retur belastes forlaget. Om ikke det er nok, kreves av og til utsatt betaling, kombinert med 100% returrett. Forlagene har de siste 10 år kunnet dekke inn noe av de økte rabattgradene fordi kostnadene ved grafsituasjonen har vært fallende. Nå har den nådd bunnen. Det er snart heller ikke trykkerier igjen i Norden. Ingen land med fastpris er i nærheten av vårt rabattnivå. I andre land, som England, er rabattrykket enda høyere. Dette har forlagene måttet kompensere med vesentlig og redusere royalty-satsene til forfatterne. Det er en farlig utvikling. La oss ta et regnestykke. En bok har en utsatspris 100 kroner. Av dette forlanger bokhandelen 60-65 kroner. Forfatteren skal ha 15 kroner. Trykkeriet 7-10 kroner. Distributøren minimum 5 kroner. Setterier og designere skal ha sitt, kanskje 5 kroner. Summen er nær 100 kroner, uten at forlaget har fått noen. I tillegg forventes at forlagene både annonserer og promoterer, arbeider med PR, bringer forfatterne til Norge og eller rundt i og Milanen, og sender bokhandlerne på dyre restauranter eller utenlandsturer knyttet opp til PR-konkurranse. Regnestykket går ikke opp. Det er ikke en krone inntil forlaget som bærer all risiko, som skal lønne redaksjonelle medarbeidere og markedsfolk, som skal ha midler til å tørre å satse på å videreutvikle ny litteratur. Hva med bokhandel? Begrepet bokhandel er egnet til å vekke assosiasjoner til en oase i varehandelen, der kultur, lukt av bøker og engasjerte medarbeidere dyrker med smale på grunn av det høyverdige åndsliv.
Realiteten er imidlertid at norsk bokhandel anno 2013 ligner stadig mer på vanlig retail, med et lite sortiment bøker og stort innslag av spill, media, leker og rekvisitter. Oasen er det i dag nettet som representerer, og der utviklingen kommer. Amazon har flere hundre tusen kunder i Norge allerede, og er landets største nettbokhandel, da for engelske og amerikanske bøker. Hele 15-20% av bokens utførsels, altså bokronen, er i løpet av ikke så mange år overført til bokkjedene, samtidig som bredden nær sagt er forsvunnet. Likevel tjener ikke kjedene penger. Årsaken er overetablering. Det er for eksempel 3-4 ganger flere innbyggere per bokhandel i Sverige enn i Norge. Hvem betaler? Jo, forlaget. Jeg må få sitere Geir Ramnefjell i Dagbladet i går. I forslag til boklov foreslås det både et tak for rabattprosenten bokhandel kan kreve, satt til 50%. I tillegg til et alternativ, der det ikke legges noen begrensninger på rabatten. Det skal markedet selv regulere. Det er også foreslått tilsvarende regler når det gjelder markedsstøtte, både et som ligger begrensninger og et som ikke gjør det. Det er verdt å merke seg at Bokhandelforeningen og Forleggerforeningen er enige i dette spørsmålet i sine høringsuttalelser til lovforslaget. De skulle egentlig vært to annet samme stykke, i og med at de store forlagene og de store kjedene eies av det samme aktøren. Bokhandelforeningen ønsker hverken tak på rabatter eller anledning til å kreve markedsstøtte. Forleggerforeningen kommer til å være det motsatte, og når de har gjort det, er det på grunn til å tro at det skyldes påtrykk fra de mindre og mellomstore forlagene. Det er nettopp disse forlagene som er viktige for å bevare konkurransen i det nordiske, eller norske litterære landskapet. Disse forlagene er de viktigste bidragsyterne for å sikre et økonomisk bærekraftig alternativ til de store aktørene i bokbransjen, som dermed har muligheten til å utfordre både når det gjelder litterær kvalitet og mangfold, men også utvikling av gode bestsellere i Norge. Vi har for lengst beveget oss inn i digital tidsalder, og det vil være underlig å late som noe annet. Derfor vil det være besyndig hvis Kulturdepartementet skulle se det som sin oppgave å beskytte overinvesteringer i bokhandelskjedene ved å pålegge forlagene og gi vilkår som ikke er bærekraftig for forlagene. Departementets oppgave bør være å prioritere forfatterne mot utviklingen av litterære mangfoldet, og å prioritere leseren at bøkene er tilgjengelig flest mulig steder på forskjellige plattformer til en gunstig pris. Jeg vil sikre forutsigbarhet over tid, sa Hadia Tariq da hun lanserte bokloven. Gjennom bokloven kan vi regulere konkurransevilkårene og sikre at vilkårene er sunne. En boklov vil sikre leseren over tid og sørge for bredt tilfang av norsk litteratur. Ingen ønsker forflatning. Skal vi oppnå bredde, så må forlagets økonomi styrkes. Da kan vi ikke utvikle flere norske bøker. Da kan vi utvikle flere norske bøker, så kommer norske forfattere og lesere på vår kulturarv til gode, og vi kan utgi bedre og mindre kommersielle oversatte bøker. Boklovens utfordring må bygge på reelle tall. Bransjen preges av manglende kunnskap om hverandres økonomi, for det er en forlagsøkonomisk mulighet når bokhandelen vil ha 60-70% av bokhandelens, og miljøansvaret er fullstendig fraværende. Svaret kan umulig være å verne den vertikale eierstrukturen. Alle bokbransjens privilegier skal ikke ene og alene kanaliseres til å oppnå en vertikal struktur vi ikke ser noe annet sted i verden. Godt samset inn i et horisontalt samarbeid, der de tre storforlagene deles eier hverandre og sammen eier alle distribusjon, bokhandel og bokklubber til bokdatabasen og massemarkedet, som har som formål enten holde andre ute eller å profitere på dem, og som er en trussel for en helt nødvendig digital utvikling. Jeg forstår at bokbransjen ikke ønsker store utenlandske aktører med å sette premissene og ta inntjeningen. Spørsmålet er mulig for norske aktører å hevde seg den globale teknologiske utviklingen, der bare de aller beste vinner, og investeringene er astronomiske. Om vi ikke skal gjære oss inne som Nordkorea, er det kanskje bedre å åpne for aktører som Amazon og Apple, og legge innsatsen i å fremforhandle gode løsninger mot dem. Veldig forskjellige virkelighetsbilder som kom fram fra de to bokbransjerepresentantene. Sånn generelt så synes jeg at det er på sin plass å gratulere bokbransjen med en veldig vel utført lobbyjobb. Jeg har også sett på forslaget til boklov, og det minner til forveksling om årsmøtevedtak og gode poenger fra kronikker jeg har lest gjennom mange, mange år. Altså. Dette er et godt eksempel på
at et flertall av våre politikere i veldig stor grad har akseptert en mektig kommersiell aktørs versjon av virkeligheten. Og i det så ligger det også en kritikk av de som ikke er her i dag. Dette panelet er mangelfullt, og det vet dere. De der borte, de mangler. De som skal veta dette. Skal jeg trekke meg likevel? Er det rar lyd? Ok, er dette bedre? Høre, er det bedre nå? Enda litt mer? Jeg kan snakke helt uten, altså, men jeg tror nesten. Og det er altså våre folkevalgte, som, og ikke minst, representantene for opposisjonen. Dere vet, de som skal kritisere regjeringen, de som skal være vaktbikkjer, passe på at ikke for eksempel lovforslag glir rett gjennom uten for mye motforestillinger. For jeg mener, jeg er slått av det, altså. Jeg er slått av for eksempel hvordan Høyre har opptrådt i denne situasjonen. Jeg er slått av hvor tamme flertall av borgerlige politikere det er, hele unntak for Fremskrittspartiet. De har faktisk forsøkt å si noe annet enn det flertallet har sagt. Har bidratt til et usedvanlig tam debatt, en debatt med få innspill og stort sett konsensusorientert. Men jeg mener, vi snakker tross alt om å lovregulere et marked som etter alle solemerker og egne utsagn fungerer ganske bra. Borgerlig politikk, ikke sant? Vi snakker om å finne opp en ny forbrytelse. Vi gjør det. En forbrytelse, og forbrytelsen er å selge bøker med rabatt til feil tidspunkt. Ja da, de har det i nye europeiske land. Vi har mye rart i nye europeiske land. Tyskland og Frankrike gjør det, yes. Hvis kompisen din hopper ut for et stup, vil du også gjøre det samme. For sikkerhets skyld så er det altså en helt ny forbrytelse i ytringsfeltet. Ingen prinsipiell debatt om det. Det viktigste og den største mangelen med den diskusjonen vi har hatt frem til nå er at, og det ble jo det et godt sitat av Hadia Tajik, hun vil gjerne sikre langsiktig forutsigbarhet. Bokloven er faktisk egentlig et forsøk på å regulere fremtiden. Stortinget har nå stort sett juksa opp en mening om hvordan fremtiden vil bli. Så ser vi på forslaget til boklov, og hva ser vi? Bortsett fra noen betraktninger om e-bøker, er det svært lite tenkning om hvordan fremtiden vil bli. Dette er en ting jeg vet litt om, jeg jobber med fremtiden som tema, og dette er et område der opposisjonen kunne vært mye mer på hugget. For eksempel, det er ikke bare teknologiutviklingen som påvirker bokas posisjon. Globaliseringen, det har vært nevnt, er det sånn? Åpne grenser, fri flyt, ikke bare av penger og folk, men faktisk også ideer. Aldri har nordmenn lest flere engelske bøker på papir enn de gjør noe. I hvilket som helst ark er borte, så ser dere hyller fulle av papirbøker. Norske, altså internasjonale bestsellere, blir nå oversatt så fort de bare kan, fordi de vet at det nå finnes et parallellsalg av engelske bøker. Så ja, globaliseringen av kulturlivet. Er det noen her som tror at vi får mindre globalisering i årene som kommer? Den demografiske utviklingen, et raskt blikk på denne forsamlingen, bekrefter det jeg alltid ser i bokbransje og litteratursammenhenger. Du skulle sannelig ikke tro at du bodde i en by med 25% innvandrere. Du skulle sannelig ikke tro at 40% av ungene i norsk skole har i Oslo-skolen har innvandrerbakgrunn. Det er velkjent at dette er et problem, at kulturlivet ikke når dem. Kulturministerne har stadig vekt deg, stadig nye konferanser, stadig nye komiteer. Men her er poenget. Mer av det samme skal gjøre oss i stand til å nå disse nye og raskt voksende gruppene. Urbaniseringen! Vi blir stadig mer urbaniserte. 3% i året ifølge Norsk Institutt for Bioregionsforskning. Resultat? Vi kommer til å få massive kommunesammenslåinger. Hvor mye hold er det da i det langsiktige argumentet om at vi må ha hundrevis av bokhandlere spredt utover hele landet? Hvor lenge skal vi holde på med det? Og når dette lovforslaget sier litteraturens betydning for å styrke det norske språket begrunner behovet for litteraturpolitiske virkemidler, er det sant i fremtiden? Er det sant nå? Når boka utgjør 4% av vårt daglige medieforbruk, og en typisk norsk ungdom bruker 10 ganger lengre tid på Facebook enn med nesa i en bok. Den diskusjonen får vi ikke. Den har vært fraværende. Vi har ikke hatt den diskusjonen om fremtiden. Det jeg har savnet hele tiden her, det er en politiker som har greid å reise seg opp i Stortinget og si følgende. Hvis vi ikke omfavner fremtiden, vil boksektoren garantert bli hengende etter, forbikjørt av mer fremsynte og dynamiske deler av verden, passert av dem som kan se fremover og gripe fremtiden, og da vil vi virkelig svikte vår økonomi, vårt folk og vår kulturarv. Hvem sa dette? Det var ikke et Minerva-menneske. Det var Nelly Kroes, det. Og hun er altså da vicepresident i EU-kommisjonen med ansvar for EUs digitale agenda. Hun holdt et foredrag for en uke siden. Hun er dypt bekymret over tilstanden i europeisk bokbransje, for det er poenget her.
I all dere praten om hvem som har best boksystem av Sverige og Danmark, ditt uinteressant og bare forvirrende, så glemmer vi at hvis du løfter blikket, så er det et anerkjent problem at europeisk bokbransje henger etter for eksempel amerikansk. Det er lav innovasjonsgrad. Løsningene kommer fra Amerika. Løsningene kommer fra Apple og Amazon. Og det er mitt hovedgebet her i dag, er det. Vi står egentlig overfor et ganske interessant historisk fag. Det er mer av det samme. Eller å begynne å tenke annerledes og si, vi går inn mot en turbulent og uforutsigbar fremtid. Er da løsningen såkalt forutsigbarhet, eller er det faktisk å prøve å sette denne bransjen i stand til å håndtere turbulensen? Å sette den i stand til å finne på nye ting? Å være innovativ? For vi har altså en manglende innovasjonskultur. For noen år siden så hadde vi en forferdelig pinlig lansering av noe som heter Bokskya. Det var en katastrofe. Den største katastrofen var at det var så mange kunder som allerede var vant til Amazon, at de så hvor dårlig Bokskya var. Man så på det som et resultat av bokbransjens bakstreverskhet, og det er faktisk ikke sant. Rent teknisk så var Bokskya på huggeren. Og det er ikke mangel på folk som forstår e-bøker i forlagene, men det de manglet, det var innovasjonskulturen. Dette var et in-house-prosjekt, det var finansiert av bransjen selv, og det vi har fått erfaring for er at vi må åpne innovasjonen i forretningsmodeller og i formidling i kulturlivet de siste 20 årene har kommet utenfra. Spør musikkbransjen, hva gjorde Apple der? Einarsson nevnte Apple. Spør filmbransjen, hva de store selskapene utenfor filmbransjen har gjort for den. Og ja, vi ser det samme i bokbransjen i USA, først og fremst. Det er selskapene utenfor. Så det vi trenger, det er folk som ikke har 100 år med kulturkapital å forvalte. Du trenger gründere som ikke har hovedfaglig litteraturvitenskap, for å si sånn. Du trenger politikere som ikke bare ser på bøker som litteratur og språk og distriktspolitikk, men faktisk ser på det som næringspolitikk. Dette er en bransje som oppsetter for 6 til 7 milliarder i året. Altså, den er større enn skogbruket, for eksempel. Den er like stor som romfartsbransjen, eller en annen ting som ligger meg på hjertet. Poenget er at vi vet at det finnes et alternativ her. Vi vet at det finnes et alternativ til å sette seg ned og si ja, da skal vi forsøke å beholde alle bokhandlere da, som Gunn Karin Juel fra Arbeiderpartiet faktisk sa da denne loven først ble lansert. Men hun sa til og med at hvis vi hadde hatt en musikklov, så kunne vi kanskje ha reddet flere platebutikker. Da lo folk høyt på nettet da. De lo ikke høyt der inne, og det bekymret meg, for de vet at det som kommer til å skje er at musikkbransjen kommer med et ønske om en musikklov. Det kommer. Og så kommer det en gallerilov, en kinolov, en teaterlov, alt mulig. Faste priser overalt. Ja, så. Men det finnes også et alternativ. Det ble nevnt her at avisene har faste priser, det har de. De har ikke noen fastprislov. Faktum er et av de mest interessante eksemplene på innovasjon på dette feltet. Pressen er bokbransjens fetter. De holder på med trykk. Det er faktisk hva avisene gjorde. Første nettavisen i Norge kom i 1995, Brønnøysunds Avis. Dagbladet var litt etter. Dagbladet har aldri tilgitt Brønnøysunds Avis, det, men de vant jo da. Hvem husker Brønnøysunds Avis i dag utenfor Brønnøysund? De store riksavisene fulgte raskt på, og bare som jeg har sagt, internasjonalt så er det bred anerkjennelse for at norsk presse er i verdensklasse. De har vært på hugget hele tiden. De har ikke bare løpt etter, de har faktisk forsøkt å foregripe ting. Så derfor så har du sett VGTV, du har sett Dagbladblogger, du har sett visuelle virkemidler, interaksjon, brukermedvirkning. Når noe nytt dukker opp, så er faktisk norsk presse ganske tidlig på hugget. Du har Facebook-journalister i Norge. Twitter er jo blitt alle journalisters hangout. Jeg kan love deg, det er ikke blitt bokbransjens hangout. Jeg vet, for jeg prøver. Men hva det tristere du kan gjøre er å twittere ting om bokbransjen på Twitter. Men se hvem som faktisk er meningsbærere i nye sosiale medier. Det er svært ofte journalister. Og det er ikke en tilfeldighet, fordi at de har en kultur for innovasjon. Jøss, de burde plassere dem i samme rom som pressefolk, og så burde de prøve å smitte hverandre på en god måte. Jeg skal ikke si at dette kommer uten kostnad. Det finnes et berømt begrep fra økonomien, Schumpeter, kreativ destruksjon. Ja, det skjer. Kommer, altså faser vi inn en ny måte å tenke på, nye forretningsmodeller, så må noe gammelt vike. Du kan ikke få iTunes og Spotify og beholde alle de fysiske platebutikkene, folkens. Det skjer ikke. Du kan ikke få strømmende video på nett og beholde alle videoschattene. Du kan ikke det. Du kan ikke få en overgang til digitale bøker og tro at alle bokhandlerne kan beholdes. Bortsett fra hvis du er der inne, for der inne er det faktisk folk som sier at jo, det kan vi nok. Så ja, faktisk er det sånn. Og altså, en av de tingene som har slått meg er, tenk om pressen i 1995 hadde gjort det samme som bokbransjen gjør nå. Løper til Stortinget og ber om beskyttelse. Hvor hadde nettet vært da? Hvor hadde det norske nettet? Hvor tre av de 10 mest berømte nettstedene altså faktisk er
aviser med utgangspunkt i godt gammeldags papir. Hvor hadde det vært i dag? Kanskje i USA. Hvor det, altså det øverste nettstedet på Googles ranking over mest besøkte, det øverste nyhetsnettstedet er sportskanalen ESPN på 19. plass. Det er allment anerkjent at etablerte amerikanske papirmedier i stor grad har tapt kampen om nyheter på nett. Ønsket om å unngå konkurser i bokbransjen, jeg er for øvrig for det. Jeg synes det er helt greit om bokhandlere går under. Jeg synes det er helt greit om denne bransjen fungerer mer som andre bransjer. Det er jo åpenbart noe av behovet for å støtte boklov, for det er igjen det er knyttet til for eksempel distriktspolitikk. Vi vil ikke at små bygder mister den eneste siste bokhandel som har solgt så utrolig mye presangkort i årenes løp. Men det er altså faktisk høyt usikkert, og det er tesen til poenget. Kommer det i det hele tatt å beskytte oss noe særlig på sikt da? Forutsigbarhet på lang sikt. Altså, la oss se litt på Europa da. Jeg leste nylig en veldig interessant artikkel i Der Spiegel, anerkjent tysk blad. Deres debatt og deres skildring av den tyske bokbransjen minner egentlig ganske mye om skrekkbildene som vi alltid får av Danmark og Sverige. Dere er klare over det at det er liksom prygelknabe nå er Danmark og Sverige, det står så utrolig dårlig til der. Det står så dårlig til der at veldig mange, stadig flere bøker oversettes fra svensk, faktisk. Så dårlig står det til. Hva er det tyskerne står overfor? Hardere og hardere konkurranse fra Amazon. Amazon.de er en stor bekymring. Små forlag, små bokhandlere, de sliter de også. Der Spiegel var sjokkert over at det er faktisk bare, det er ikke veldig mange tyske forfattere som faktisk kan leve av å skrive. Surprise, surprise, jeg er ikke sånn, har det alltid vært det som vil alltid være. Stadig flere aktører finner smarte måter å omgå loven på, og ikke minst så er det stor usikkerhet knyttet til fremtidig inntjening. Ideen var forutsigbarhet. Resultatet er faktisk heller ikke forutsigbarhet i Tyskland. Tysklands dilemma er dette. Dette er, altså Tyskland er en, det er en gigant i den internasjonale bokbransjen. Ingen tvil. Det er ikke noen tilfellighet at det å slå igjennom i Tyskland faktisk ofte er det viktigste en norsk forfatter kan gjøre. Tyskland er porten til verden. På papir. Og det er det som er problemet. For når det gjelder alt det nye som skjer nå, når det gjelder forretningsmessig innovasjon, teknologisk innovasjon, møte nye grupper, erobre markedsandeler i det stadig mer globaliserte kulturmarkedet, så taper Tyskland. Når hørte dere sist om et tysk nettbrett, lesebrett, betalingsløsning, boksøkløsning, bokanbefalingssystem, altså alle de tingene som vi har ventet oss til i dag, alle de tingene som moderne, unge bokbrukere tar for gitt. Ingenting kommer fra Tyskland, alt kommer fra USA. Det er på mange måter, kan du si, og det er jo egentlig det Nelly Kroh sier. Innovasjon i europeisk bokbransje, det er å sitte og vente på hva amerikanerne skal gjøre neste gang. Og bare så det jeg sier, de gjør ting neste gang. Det de holder på med nå er for eksempel salg av brukte e-bøker. Utrolig kult. Det sier man er umulig i Norge, jeg tror det er noe som kan få det til. Så min største bekymring er faktisk, det er ikke bare at bokloven sementerer eksisterende bransjestrukturer, for det tror jeg faktisk forrige talere har veldig rett i, det er lovens formål. Det er å sørge for at ting fortsetter som de gjør i dag. Men det er også at det blir en slags lobotomering av denne bransjen. Altså, ja, så sitter vi her da, med denne loven. Og så kan vi hvile på våre lauv her ennå, for faktum er at det går utrolig tregt med svært mye. Og de mye omtalte verdens beste bokhandlere er faktisk ikke veldig bra. Og vi ser stadig mye spennende ting komme utenfra. Så min største frykt er at dette kan virke som en sovepute. Det kan virke mot sin hensikt. Dette er en bransje som er relativt liten. Hvis dere hadde invitert, altså inviterer dere folk til debatt, så er det cirka 5 mennesker som kommer der blant han og jeg. Det er en bransje med relativt begrenset simultankapasitet, for å si det veldig enkelt. Og denne loven er allerede fremstilt som det som skal redde oss. Og det skremmer meg. Fordi en lov, vedtatt der inne, er ikke nok til å stoppe globaliseringen, urbaniseringen, den demografiske utviklingen, den teknologiske utviklingen. Og hvis det er sånn at vi om 10 år sitter og har en diskusjon om at vi skal ha en enda strengere lov, da skal vi finne opp noen nye forbrytelser, eller kanskje slenge folk i fengsel i stedet. Hvis det er sånn, så jeg minner om at da hviler ikke ansvaret egentlig på lobbyistene som var der og gjorde en god jobb, og har gjort en god jobb det siste året. Hovedansvaret hviler på de som sitter der inne, de som altså er som skal vete dette. Som med åpne øyne går inn og gjør noe som kan gi kortsiktig tilfredsstillelse, men som utgjør en stor langsiktig risiko for denne bransjens evne til å sette preg på det norske samfunnet i den grad de gjør det.
Takk.